luften, kroppsleven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk skit og glore. God torsdags ettermiddag. Kveld. Kveld heter vel halv ti over halv ni. 14. oktober. Vi tar, tar en sånn liten ekstra sending, for jeg tenkte jeg blir borte i morgen, så da tar jeg en ekstra sending nå. Sånn ser det ut på, i Triton. Fullt av folk. Ikke lov med alkohol, men de drikker allikevel. Det er vel noen som er dypt nede i lomma på polisen. Det er bedre å stå på gata og drikke, så og ta med seg drikke inn på plassene. Det er visst lov, men å åpne en bardør, det er fy. Men å sitte sånn, det er lov. Så det er ganske irriterende. Og så er det jo de som vanlig forvirrende nyhetene da. Her ser vi fra Sorvoka, det er så rimelig greit med trafikk faktisk. Så er det da de forvirrende nyhetene da, som kom i dag, som de lovte oss. Vi får håpe at det kommer noe mer, men vi tar i hvert fall en runde med dem. Karantene blir løftet for, eller fjernet for fullvaksinerte. Flere provinser åpner opp. De landene som er nevnt foreløpig er England, USA, Tyskland, Singapore og Kina. Men en uoffisiell liste som han Richard Barrow har kommet med her er da 24 EU-land, 5 nordiske som Danmark, Finland, Island, Norge og Sverige, Israel, Schweiz, Forente arabiske, England, USA, India, Japan, Sør-Korea og Qatar. Det er liksom det som er kommet foreløpig av 38 land som blir vurdert som inn i denne planen her da. Så vi får bare vente og se hva han kommer med. Som Dag i Thailands Tidende skriver, ja, vi åpner opp, men forvirringen er stor. Og det skjønner jeg med det de kommer med. Det er ikke noe. Ja, det er stort sett bare sur. Så også har de da forandret på karantene, eller portforbudet. Nå er det fra 11 på kvelden til 3, i stedet for 10 til 4. Om det hjelper oss nå, det hjelper ikke oss en jævla dritt egentlig, men anten at du kan gå på butikken litt senere. Ellers så skal vi se. Ja, så er det jo litt forandring i disse mørkere zoner. Det er litt forandring ute i provinsene, men det er ikke så veldig interessant. Ellers har jeg ikke så mye å si, bortsett fra, ja, det var den der med portforbudet. Ja. I hvert fall forvirringen er stor, men det er noe uoffisielle ting som tyder på at det kommer en god del mer på de listene da. Ellers, en vilde elefant transportert fra Rayong til et sanctuary. Det kan jo være greit. Det tok 100 mann å flytte denne elefanten, så det er vel ikke så lett å veie vel ikke akkurat 20 kilo denne her. Ellers er det ikke så veldig mye å si. Det er vær, ja. Mye regn oppover, men vi får håpe at det roer seg litt. Det var en sånn liten ekstra nyhetssak jeg hadde. Skal jeg se om jeg finner noen unyttige greier. Hvis ikke, så er jeg tilbake om noen dager. Jeg drar i hvert fall helt sikkert på tur i morgen, etter at alt er i orden nå. Med det jeg skal kjøre med, og den er ferdig på verksted og sånne ting. Straks tilbake med litt unyttig. Ikke så mye, men vi må ta med litt i dag også. Straks tilbake. Da var vi tilbake, vet du, med litt unyttige nyheter. Dessverre
så har den saken oppe på Kongsberg satt litt preg på ting, så det ikke så mye avisene. Det synd at en sånn sak skal til for at den skal ro ned på det, men sånn det. Jeg tar med noen få nyheter. Husk å ikke følge deg krenka. Fort og gærlig, så tar vi med dette her. Skal vi se der. Vi kan ta en kikk i gata igjen. Sånn ser det ut da i Soibokao. Mye folk som vanlig. Og de drikker ulovlig, som jeg nevnte tidligere. Og vi får ikke lov til å oppe. Du kan stå på gata og drikke øl. Du kan sitte i samlinger. Men å åpne en bar, det virker som sitter langt inne, dessverre. Så takk skal dere ha for det. De har vist inkompetens ganske mye. Men vi tar litt morsomme saker i stedet. Eller, ja, det er ikke alle som synes det er morsomt, men vi tar jo noen her. Her har vi Dagbladet, da. De klarte å klemme noe innimellom elendigheten. Og saksøker forsikringsselskapet. Krever millioner. Fikk kjønnssykdom i bil. Kvinnen Hendrum fikk seksuelt kjørbar sykdom etter å ha hatt sex i en forsikret Hyundai Genesis. Det er jo ikke noe rart til. Det kommer jo an på stillingen og typen hadde med, men en kvinne fra Missouri i USA, saksøker forsikringsselskapet Geico, fordi hun hevder hun fikk seksuelt overførbar sykdom, mens hun hadde ubeskyttet sex i en bil som var forsikret hos dem. Skulle bare mangle. Kjør på, dama fra Missouri. Jeg regner med at du vinner fram. Nei, helt fantastisk. Og så skal vi mer i Dagbladet. Usher, jeg vet ikke hvem Usher er. Usher og kjæresten med en rørende hyllest. De er blitt foreldre for andre gang på et år. Helt fantastisk. For dem det måtte gjelde. Men de fikk en side i Dagbladet dem også. Og så skal vi til dyrebeskyttelsen i Sogn og Fjordane. La ut bilde av et lemen og etterlyste eieren et marsvin. Ja, historien er helt sann. Så dyrebeskyttelsen i Sogn og Fjordane burde kanskje sette seg litt inn i norsk fauna. Så, ja, de har slettet innlegget, ja. Så sånn er det. Og så en liten sak fra E-avisa, og E-avisa dem leverer jo bestandig da. Politiet slår alarm. Kvinner i overgangsalderen er en trussel i trafikken, og de er verre enn gravide. Det er jo, for oss som mannfolk, så er vel ikke det en overraskelse dette her. 40 år gamle kvinner er verst. Med unntak av gravide er kvinner i 40- og 50-årsalderen umulig å prate logikk med. Jeg tror hun kan være litt yngre også, sånn av erfaring. I hvert fall, det var det lille jeg hadde å komme med sånn, som en sånn liten ekstra sending. Da ses vi plutselig. Ha en fin fredag om noen timer. Jeg logger av, og vi ses om en stund. Hei så lenge!